Og vi jobber i et tverrfaglig team, så der er vi to psykologer, tre sosionomer, sykepleier og velferdsviter. Og så har vi samarbeid med privatpraktiserende spesialist, både psykiater og psykologspesialist. Bruker litt forskjellige, avhengig av sak. Helseavklaringsteamet oppstod fordi at man så over tid at det var flere mottagere av sosialstønad som var langvarige mottagere, hvor det var åpenbart at de var syke, men de hadde ikke fått en avklaring av helse eller diagnose, og da heller ikke fått rettighetene sine. Da oppstod på en måte helseavklaringsteamet i 2013. Hvem er det vi er her for? Jeg tenkte du sa det med mottagere av sosialpenger. Mm. Men også de der som har gått på det som heter arbeidsavklaringspenger, men som nærmer seg slutten. Ja. Og gjerne der de kanskje har gått i noe behandling, men så har de kanskje droppet ut. Eller hatt veldig vanskelig med å møte. Så kanskje de har vært to ganger da på DPS for eksempel. Ja, så det er jo egentlig langtidsmottakere av kortvarige trygdeytelse. Ja. Det er på en måte definisjonen. Og kommunen. Begge deler, for sosialpoenger hører da til kommunen også. Ja, vi er da ansatt i kommunen og på NAV på en måte. Så vi tar imot klienter både fra kommunen og fra statlig side på NAV. Så er det helsedirektoratet som også har finansiert. Ja. Vi har liksom midler da, så det er prosjektbasert. Ja. Jeg kan ta litt om hvem som er hovedgruppa av deltakerne, vi kommer jo litt mer på måte inn på det da. Det er altså frivillig deltakelse, men man blir ofte da henvist fra saksbehandler. Enten på sosialtjenesten da, eller på statlige på AP. Fra 18 til 67. Mm. Så noen er jo da såpass gamle som 62-63, der det kanskje ikke er så mange år igjen i arbeidslivet, og avklarer arbeidsevnen i forhold til det. Mm. Både ungdommer, kvinner med sammensatt problematikk, mye av det man tradisjonelt kaller på en måte psykosomatikk, da, eller funksjonelle lidelser, eller den type ting. Langvarig rus og psykiske vansker, og der det kanskje mest er på en måte tenkt at dette er et rusproblem, eller at man har fått diagnostisert ruslidelse. Ja, eller at man ikke har fått diagnostisert en psykisk lidelse på grunn av rus. Ja. Mm. Folk som er under soning. Også har vi det siste der, originaler. Altså folk som har på en måte vært i NAV-systemet i mange år. Som der det kanskje er ting i forhold til som relasjoner til andre, tillit til saksbehandler. Ja, du er på en måte de som man altså ofte vil kalt litt rare på en måte, og mange ganger så har noen sagt til meg at folk må jo få lov å være litt rare, og det må de jo. Men problemet når de ikke fungerer, eller når det er noe når de ikke får til mestre å fungere i livet rett og slett. Så, og kanskje er det mange av de som ville ha fungert i arbeid tidligere, men som nå har vanske med å passe inn i ordinært arbeidsliv, sånn som det er nå, eller samfunnet, sånn som det er. Så det er jo heller ikke for å på en måte samle opp på en måte variasjonen i ulike typer mennesker og sette et slags sånn diagnosestempel, men det er mer for å se hvis det er sånn at du har vært utenfor arbeidslivet siden du var 18 år, og på en måte at saksbehandler har tenkt han er litt rar, han er litt sånn rigid. Er det da sånn at man tenker at dette er for eksempel en personlighetsforstyrrelse etter ICD-10, og i så fall har da vedkommende rett på trygdeytelser da, og statlige trygdeytelser. Så det er mer i forhold til en sånn, også en avgrensning i forhold til folketrygdloven da, rett og slett. Eller skulle du si noe mer om det? Typiske sånn fellestrekk av det vi ser av gruppe klienter er at gjennomgås at de forteller om en vanskelig barndom. Og det sier jo at de har hatt lite ressurspersoner. Mange har hatt mye kontakt med barnevern. Så mange har hatt få ressurspersoner i oppveksten. Og det betyr jo gjerne i dag. Mange har lite nettverk.
det är väldigt alltså det dessvärre en stor andel som har när vi ska be om komprentupplysning så har de ingen. Och någon har saksbehandlare på NAV som närmaste pårørende. Det är den ene siden att de inte har resurspersoner runt sig, ett nätverk som kan hjälpa dem med ting eller kan lära dem ting. Det andra är att de heller inte får omsorg. Bara det är så enkelt som att få en klem av någon. Och så är det många har försökt flera tiltag och kurs, hvor, alltså de kan gärna 11, hvor på en måte konklusjonen er dårlig fungering, men ikke noen avklaring av arbeidsevne egentlig. Forsøkt behandling og utredning. Mange har gjerne forsøkt flere runder med behandling eller utredning, hvor det gjennomgås at det ikke er konkludert med noen diagnose eller arbeidsevne. Og da får de jo heller ikke rett i det. Og i forhold til det, sånn som vi nettopp hørte i sted, sånn som dette her med å holde på over tid, vi sa jo nettopp at mange av våre klienter faller ut av spesialisthelsetjenesten fordi for eksempel dette her med oppmøte, hvis de da ikke møter, så mister de tilbudet. Så når de har dårlig fungering, så blir det ofte vanskelig. Og derfor, ja. Det ska man si lite mer om vi jobbar väldigt flexibelt då. Lite utbildning och arbetserfarenhet. Genomsnittet så har de så vitt fullfört grundskolan. Någon lite mer, många mycket mindre. Fattigdom i många år. Det är flera som har varit på social tjänsten sedan de var 18. Det är ju väldigt begränsat hur mycket resurser du har hvis du står på socialhjälp och hur många år genomsnittet så har vi funnit ut att det går cirka 15 år ifrån sista arbete och ofta har det då varit arbetstiltag till de får en avklaring av rättigheten eller får invilga en trygdytelse långvarig. Genomgående så att de har vanskelig med å orientere seg i det offentlige, og det altså går kanskje på det at de ikke har hatt noen ressurspersoner rundt seg, fortsatt ikke har noen ressurspersoner rundt seg, og altså det er vanskelig bare for oss å orientere oss i det offentlige. Og selvfølgelig hovedfellestrekk er jo at de har en uavklart fysisk eller psykisk lidelse da. Hvis de kommer til oss, så er det jo mistanke om det. Sånn det på en måte starter sånn prosessen når det kommer inn i deltaker i team hos oss, så vurderer vi henvisningen på en måte på i team. Vi er da som sagt oppfølgere, sånn at hver enkelt deltaker får sin oppfølger, og så hentes på en måte vi inn der man tenker at her trenger vi vår egen psykolog inn. Enten da at vi går inn og på en måte ser gjennom saken, vurderer på en måte hva som kan være et godt tilbud, kanskje møteperson og så videre henviser. Det er det jo en del. Noen ganger er det kanskje hensiktsmessig å utrede selv. Og det går jo litt på dette med å være fleksibel, fordi hvis du har noen som de trenger en utredning, men de klarer ikke å møte til tida, eller at det liksom, de møter en av ti ganger på en måte, så vil det ta tid, eller kanskje ikke klarer å møte et annet sted, da må man dra ut og møte dem, og for eksempel hvis de soner i fengsel, så må man dra der. Ja. Og noen ganger er det jo også sånn at vi kan møte folk også allerede på en måte i løpet av de første 5 minuttene, så ser man at dette er en akutt sak, og at her bør akutt psykiatri inn da. Men når henvisningen på en måte tas, eller når deltaker tas inn, så gjennomgår oppfølger all den dokumentasjon som vi har allerede på NAV, altså i NAV sine egne systemer. Og så jobber man ut en sånn sosial rapport. Dette er det oppfølger som gjør. Og så møter oppfølger deltakeren og på en måte prøver å jobbe for at man skal bli med på veien videre. Og det står jo veldig sånn enkelt sånn motivere for deltakelse, men det er en ganske sånn mangelslunken prosess der som de jobber veldig mye med. Og nå er det jo blitt litt sånn i team, og at folk har fått litt sånn
vi har någon erfaringer på på något olika typer problematik så att ja. Ja. Vi jobbar väldigt gott. Ja, så man är väldigt upptatt av liksom vem som kan passa med den typ problematik och vi drøfter mycket högt i teamet hur kan vi gå fram här. Detta har inte fungerat. Vad kan vi göra då? Kanske man måste byta uppföljare eller byta psykolog. Alltså det som funkar på en måte. Många är också väldigt systemkritiska. Alltså de har inte väldigt många goda upplevelser med att vara en del av på en måte verken NAV eller andra typer institutioner eller systemer då. Men hvis de vil være med og de motivert, så signerer de da samtykke og fullmakt til å hente inn tidligere dokumentasjon, og det tenker jeg en kjempeviktig del av den jobben, er å på en måte få hentet inn papirer fra barnevern, altså det er jo kommet liksom rapporter som er så tjukke, tidligere journaler fra ulike andre behandlere hvis man har vært der, innhenting og opplysninger i forhold til har journaler fra fengsler, hvis de har vært i noen behandling i fengsel. PPT, ja. Altså bare å rett og slett samle inn da. Ja. Og for folk som har flyttet mange steder og sånn, så er det liksom bare et slags sånn, prøve å samle inn og så gå igjennom rett og slett da. Så gjør de også et sånn kartleggingsintervju. Ja, som er ganske grundig. Hvor så man dette får på en måte alle deltakerne da. Og så er det da i de tilfellene som jeg forklarte, så brukes vi på en måte også. Og da går det liksom en intern henvisning til oss. Vi kan gå på hjembesøk. Vi kan, og vi har jo på en måte også da liksom løsere rammer i forhold til at hvis du ikke klarer å møte fire ganger, så kanskje du møter den femte gangen. Og sånn holder det litt på. Altså det tar, det kan ta litt tid. Ja, noen tar det 2 år å få ferdig utredet. Noen tar det 1 gang. Det er litt, og så en viktig del er oppfølgerne, de drar ofte på hjemmebesøk og forsøker å bistå med å hjelpe å organisere sånn at andre ting i livet er mest mulig på plass da. Redusere stressfaktorer. Og det tenker jeg også er en sånn viktig del av det å drive utredning, altså at vi har en mulighet til å kanskje da hjelpe dem med å få søkt sosialhjelp for 3 måneder fremover da, hvis de ikke er i sånn at en del av på en måte det som er det daglige stresset kan kanskje legges ned, så vet man hva man utreder av symptomer på en måte også. Hva som er rent stress for den neste månedens økonomi, og hva som er andre ting da. Og også tenker jeg på en måte sånn situasjonen med hvordan man bor med barn for eksempel. Og, ja. Har man en seng? Bolig også. Og det er ikke alle som har det, faktisk. Så de tingene er veldig sånn basale, men veldig viktige, og det er jo kjempeviktig sånn komparentopplysning på en måte for oss, det å ha enten vært på hjembesøk eller få en rapport fra hjembesøk. Veien videre. Ja, veien videre. Det er jo, vil jo være veldig mye forskjellig. Noen har jo rettigheter innenfor spesialisthelsetjenesten og på en måte hører klart hjemme der. Andre har kanskje fått eller vil kanskje få en avklaring i spesialisthelsetjenesten, og der vi kan på en måte være et slags bindeledd for å finne tjenester i bydelen. Og så er det jo det med rettigheten i forhold til folketrygd da, og økonomi fremover. Ja, for eksempel hvis de har rettighet på en uføretrygd, eller at de trenger verge, eller at, som du sa, rettighet i kommunen, kanskje det trengs en ansvarsgruppe, de tingene der. Så har vi også henvist privatpraktiserende for mer på en måte lengre løp der rammene ikke er sånn som i spesialisthelsetjenesten nå da, i noen tilfeller. Ja, og da henviser vi kanskje avtalsspesialister eller rent privatpraktiserende. Det kommer litt an på, men særlig når vi ser at det er barn i bildet, og man ser at trykket er stort da på en måte, og de har problematikk med å møte og da miste tilbud og på det er best og forskjellig, så gjør vi rett og slett det. Eller, ja, det for å i forhold til motivasjon da. Psykologenes arbeid. Utrede psykisk og kognitivt. Vi gjør begge deler. Og er da i nevrospesialisering, så jeg synes jo det er veldig interessant å ta de sagene der. Og
ja, sånn som du sa, at vi henviser videre der det er aktuelt. Og igjen, det jo, vi har jo et veldig sånn, avgrenset oss jo i forhold til det som er spesialisthelsetjenesten, vi henviser mye til, til voksenhabiliteringer og hukommelsesklinikken eller og DPS selvfølgelig. Ja, og det munner ut da etter arbeidet når vi har vært inne i bildet er jo en rapport og eventuelt en erklæring om ufør der det er aktuelt, der vi har vurdert arbeidshjem og sånn. Ja, det med fleksibel utredning og tid, det har vi jo sagt. Men vi jobber jo som kommunepsykolog og jobber mye i forhold til, eller mye det vi kan i forhold til kompetanseheving. Både på NAV, hele huset og i andre arenaer. Vi kan jo si litt mer om det her, de pågående prosjektene som vi har ved siden av, på en måte. Vil du ta det om? Ja, det. Vi har begynt et samarbeid med NAP og personlighetsklinikken på Ullevål, fordi at vi ser at det er manglende tilbud til personer med personlighetsproblematikk, hvor de da ikke får rettighetene sine, og at det mangler tilbud. Og så har vi holdt med på med et samarbeid med NTNU i forhold til forskning på søvn, PTSD og kognitive vansker. Så det er litt sånn i gangfasen nå. Utredningen fengsel, det begynte vi vel i 2016 med å ha litt fokus på. Og hele 2017 har vi hatt veldig fokus på det, og det viser det er veldig lønnsomt og effektivt. Egentlig fordi da kan man kontrollere at altså i større grad at personer er rusfrie, og man, ja, de er der på en måte, så da kan man ofte få de motivert til en utredning. Ja, og så annet arbeid i forhold til kunnskaps... Det er jo, den kvinnegruppa er jo en sånn gruppe satt sammen for kvinner som på en måte er mye isolerte, der rett og slett målet er på en måte å ha noe mer sosial deltakelse, da, aktivitet. Jeg har hatt noe undervisning om psykisk helse for Grünerløkka-mødre. Jeg vet ikke om dere kjenner til de mødregruppene som er i noen bydeler. Det er altså en gruppe kvinner som er satt sammen av tidligere flyktninger, eller tidligere på en måte, som er blitt ansatt på en måte i Oslo kommune, og som da prøver å møte andre, kanskje med den type bakgrunn da, som har en del egne erfaringer. Og så har de har fått undervisning fra mange forskjellige instanser, barnevernet, og så har jeg hatt en sånn liten om psykisk helse på en måte. Hvem kontakter man, og hvordan kan man gå fram for å få hjelp og sånn. Så man har gjort de til ressurspersoner på en måte? Ja. Lært de opp i... Og så med kvinnegrupper, ja, det er jo ofte mange kvinner med sammensatt lidelse og sånn, men at de er veldig isolert og... Så hvor man har da undervisning. Da, ja, vet ikke om det er noe mer å si, eller vi kunne snakke lenge om faktorer og hvordan vi jobber, egentlig. Jeg tenkte jeg vet ikke å si det der om utredning, men du er i spesialisering på Nevro. Jeg er også i spesialiseringsprogram og har psykologspesialist som veileder. Ja, så det sånn at diagnoser og sånn blir jo alltid på en måte drøftet, og vi drøfter oss imellom, og vi drøfter på en måte med veileder da. Sånn at vi sitter på en måte ikke helt alene med veldig store, komplekse saker, da? Nei, ofte så gjør vi innledende utredning på en måte, og så henviser vi videre til en sånn second opinion, eller sånn at de skal få en god utredning. Ja, det var vel egentlig... Det hvis ikke det er noen spørsmål. Jeg lurer litt på hvor mange statistikken er det? Statistikken? Vi har cirka... I begynnelsen, eller rett før jul, så var det cirka 150. Og så har vi jo inntak hver uke, som det kommer noen nye, så vi er vel i hvert fall oppe i 160-70 nå, da. Men så skrives det jo ut, så... Men ja, det er cirka det vi er på nå.